Egon Samuelsen, nå du frem som kvinne i futsjermalen. Hva helt du om futsjermalen oppskottet? Jeg halte at iverordna i futsjermalen oppskottet nek friere enn man kunne vante da man hokser om boskaparstøvna. Det som var alt avgjørende for januarflotjen, det var at man ikke får at hakka skatten til vanlige løntekere, at det inntøkene som man skulle få til VO i samfunnet, det skulle man få ved å brekke skattegrunnen av leie. Og det har vi gjort ved en tilfangsrett og skatte som betyr det at teir innan fiskevinnene og elvinnene som har et iveskott som høyere enn 1 million, kommer å betale en luttlandsskatt av 3,5%. Og så har vi gjort det ved en omførelseavgjalt i her for først og fjerde ånder enn bare vanlige familier, barnafamilien og pensjonisterne kommer å betale et oljeavgjalt. For oppskott i å rekke vanlige lønnmottakere? Ja, jeg synes det kommer til å rekke, men jeg minner enn man kommer til å frykte fire, tror jeg at vi ikke gjør spæringer ut i allmenne sektoren på 147 millioner, så det er for selv om det er mest av snakere stedene. Men vi tar mot inntak og lovene som vi gjør. Her er det små ting, vil jeg si, det er lønn, olje er jo ikke alt, det er mest av 4.000 som bruker 4.000 liter av olje om året. En egen utdragslo på 300 kroner om måneden, eller 400 kroner om året. Og hit som fyr beinleis til lønnmottakeren til er hakkanen av barselstjalten her i arbeidsgiver og lønnmottakere skulle betale 0,06% av tjert, og kroner og øyron dreier til seg om, hvis man får tjene 16.000 kroner om måneden, så kommer man å betale 115 kroner i stedet for 105. Så at sjåvann det reka da neka, men er i øyelige glede om at det høres alt er jo smarre avgjort. Helst skulle det være jo ikke, men alternativet som sommer vil det til å være at alt skulle tekkes inn ved spæringen. Vinnan skulle slett ikke lovdekke ved å betale. Men det har vi så kvarfatt og uten oppskott noe som gjør at det først og fremst er det breieste herene som kommer at bedre.